Jeg har vokst opp ved og i Oslofjorden. Jeg er vant til å ha hver eneste sommer på båtturer, ute og bade og fiske. Og det å nå se at Oslofjorden ikke er i den tilstanden som det var da jeg var barn, gjør at jobben min føles veldig meningsfylt. Det er en stor drøm om å være med og redde Oslofjorden. Jeg jobber som rådgiver i Rambøll innenfor vann og avløp. I min avdeling hjelper og bistår vi kommuner over hele landet. Vi jobber også med prosjekter hvor vi er med på å sikre både nok, tilgjengelig og rent drikkevann i hele verden. Tilgang til rent vann er jo et av verdensmålene til FN. Og noe alle bør engasjere seg i. På NMBU og på Vann og miljøteknikk lærte vi mer om løsninger for hvordan vi kan sikre rent vann, både tilgang til nok og rent drikkevann, håndtering av overvann og mye nedbør og klimatilpasning i byene våre, og ikke minst se på avløpsvannet, så den ressursen det er, og sikre at vi minimerer utslipp til fjordene våre, som for eksempel Oslofjorden. Og noe av det fineste med NMBU er at det er et miljø for å tørre å satse på innovasjon, miljø, tverrfaglig samarbeid. Det er et veldig fint miljø for å bare skape gode løsninger og tørre å satse på det.